Det er det lokaltog til Oslo S, Skøyen, Spikkestad, spor 3. Toget har avgang 14.14. Ytterøy City-tog til Halden, spor 1 om 2-3 minutter. Underveis stopper toget i Rygge, Råde, Fredrikstad og Sarpsborg før Halden. Og det er lokaltog til Oslo S, Skøyen, Spikkestad, spor 3. Toget har avgang 14.14.